Men jeg kan ikke si den høflig. Ja, den er der, mellom skulderbladene. Å, veldig synlig sted mellom skulderbladene. Pille, vet du, kan jo nesten ikke sole seg lenger. Ja, kjempeproblem her i Trøndelag. Ikke kan sole seg. Du fikser den føflekken der, du. Ja, for du er vel utdannet, er du ikke det? Ja, du tror jeg er charlatan, hva? Jeg er veldig flink ekspert, godt og fyrst. Jeg skjærer så fint, så fint. Jeg tar den på flekken. Men det koster, selvsagt. Ja, det er jeg klar over. Du er fornøyd med resten. Resten? Ja, du kanskje vil ha mer snert enn dame på stranda. Å, mener du det altså? Helt ny dame? Nei, det er akkurat samme dame. Bare litt mer trøy. Ja, du liker å brife med flott fyr, men du liker å tenke på hvordan kona ser ut. Se her, varke på låg. Det er ikke varke. Men du er heldig. Jeg er ekspert på valke. Gått på valkekurs. Altså, unnskyld at jeg spør, altså, men hva er det egentlig du gjør da? Jeg skjærer litt her, suger litt her, fyller på litt her. Skulle ha vært dårlig, altså. Ah, bien sûr. Store muligheter, men det koster litt. Du, kan du gjøre noe med ansiktet også? Du skjønner, jeg traff opp på en fest på Melhus. Jeg har nesten aldri vært godt igjen. Ja, men hun er veldig stink. Ja, ja, ja. Jeg er ekspert på ansikt. Jeg kan lage filmstjerne for deg. Mot et lite tillegg? Ja, jeg rider i bursdagspresanget. Noen for 1000? 180? Ja, vi selger Volvoen. Jeg forklarer meg med BMW-en. Ja, da kan vi varme inn i denne automaten jeg har her. Jeg skal stille på filmbehandling og trykke på knappen. Og jeg er ekspert på lykke. Oi, ja, visst, ja. Her har du nøkket til Volvoen. Nå er jeg lykkelig. Ja, da går vi hjem, da. Å, hvis jeg ikke vil. Ikke vil? Det er ikke sikkert jeg vil vise meg på gata med deg, vet du. Ja, men jeg trenger ikke være noen mannekeng, deg. Jeg er ikke så sikker på det, dette her, da. Fulebryst og slappe muskler. Rumpa! Nei!